Der har jeg fisk. Det er litt tidlig på morgenen, og det vaker helt vilt rundt meg her. Nå satt jeg igjen på andre kastet. Så ser her at Frøya knekte den ene neglen. Jeg har sett at hun har haltet litt den siste dagen, skjønner du, så hun har vondt her. Så nå skal jeg ta og skjære av den neglen her. Hun kommer nok til å være litt misfornøyd med det, men... Ut på tur med børsa i hånda. Det blir en ny opplevelse, så nå... Kom her, Frøya, så går vi. Da ble det kjøtt i gryta. Han er ikke så stor den her, men atskillig større enn en trost. Og da tenkte jeg skulle ta kanoen en tur og så padle rundt vannet her. Og bare padle inn til sivet egentlig rundt hele og se om jeg kan få en til. For dette her var jo dritmoro.